Ja. Da får vi noen som har reist litt lenger enn de to foregående. Noen som kommer fra Dale eller Fjaler-området. De sier faktisk det at de hopper over disse oppvarmingsmelodiene, så de går rett på konkurransemelodiene. Og der vil de spille en vals etter Arne Rivedal. Og de vil nummer to ha en reilender etter Steinar Rivedal. Så etter dommeren er klar over det at det kommer de hopper over oppvarming og går rett på konkurransemelodiene. Så vi sier neste god til Havrusen. Thank you.
Thank you.